Ja, jeg er Geiving Gabrielsen, jeg er seksjonsleder ved Norsk Polarinstitutt og har som hovedarbeidsområde miljøgifter i polare områder. Jeg er født i Honningsvåg, jeg er finnmarking. Og det at jeg er født i Honningsvåg gjør at du har enhver sånn nærhet til havet. Og det, og når jeg var guttunge så var jeg veldig sånn at jeg skulle bli, ha fiskebåt og bli fisker. Men jeg endte da ut med å bli forsker, og grunnen til at jeg alltid vært veldig interessert i naturmiljøet, og særlig det marine miljøet. Det ble da sjøfuglene som ble studieobjektet, og så har det bare rullet på seg. Og nå har jeg jobbet da i 34 år på Svalbard, og det har jo gitt meg en unik mulighet til å få et innsyn i dette systemet og de endringene som har skjedd over tid i Arktis. Det produseres mye plast, mye kommer ut, og vi ser at det største problemet er knyttet til Østen. I vårt område så er det litt forskjellige bilder av hva man finner av plast. Nede lenger sør i Norge så er det sånn at det er husholdninger som bidrar mye til den plastforurensningen vi ser på strendene. Mens når du kommer nord til Nord-Norge og på Svalbard, så er det mest knyttet til skipsfart og til fiskeriflåten. Slik at når vi gjør strandrydding på Svalbard, så er det ca. 80% som er knyttet til fiskeriflåten. I dag er det slik at det er ca. 300 millioner tonn av plast som produseres. Av dette så er veldig lite som kommer tilbake til etter resirkulering. Totalt i verden så er det ca. 14%. I Norge er nok andelen litt høyere. Husk på det at det er 110 000 forskjellige stoffer som er produsert av industrien. Og vi har i dag god oversikt over kanskje 5000 av disse. Og veldig mange av disse er da toksiske, og det jobbes veldig mye både nasjonalt og internasjonalt for å få en oversikt over hva vi påvirkes av. Min forskning er veldig rettet inn mot studier av miljøgifter i Arktis. Og det vil si, hvordan er arktiske dyr belastet av miljøgifter? Hvordan transporteres disse miljøgiftene til Arktis? Hvordan tas de opp i næringskjeden? Og hvilke effekter har det på ulike arter i systemet? Så Norsk Polarinstitutt, vi driver veldig mye med kartlegging av miljøgifter. Det vil si både de gamle, men også nye, og utvikling av disse miljøgiftene. På den måten så ser vi det at det er noen arter, særlig de som er på toppen, som er veldig berørt av disse miljøgiftene. Og da driver vi studier for å se på effektene av disse miljøgiftene. Vi ser på effekter på immunsystemet, på hormonsystemet, vi ser på reproduksjon og mange ting. I de senere år så har jeg blitt mer og mer interessert i dette med plast. Plast har jo den egenskapen at det er veldig mye miljøgifter i plast seg selv. Og så er det slik at plast også tiltrekker seg miljøgifter. Fordi at det ligger i sjøen, og miljøgiftene trekker seg inn i plasten. Og når vi da ser at dyr spiser dette, så er spørsmålet, er det slik at disse miljøgiftene tas opp i dyrene, som har da plast i magen? Og der har vi hatt veldig mye studier i den senere tid, for å se hvordan disse miljøgiftene da påvirker ulik type av vev hos disse sjøfuglene som får da plast i magen. I tillegg så er det jo også plast som ligger på havbunnen. Og hvordan denne plasten påvirker de dyrene som ligger under plasten, og hvordan dette går inn i miljøet, det er også et viktig problem som må undersøkes i årene som kommer. Plast påvirker dyr på ulike måter. Det påvirker dyr som går seg fast i tauverk og trål som dør på den måten. Det andre tingen er at plast da blir spist av ulike arter, og du får da tatt opp i miljøgift, og de kan dø som et resultat at de har stor fyllning av plastbiter i magen. De klarer ikke å ta opp maten på en naturlig måte, og de dør av sult fordi at plasten hindrer dem å ta opp denne maten. Vi ser flere og flere arter som man finner plast i. Og plast er vel kanskje særlig to arter som har vært særlig berørt, og det er albatrossene i sør, og så er det havhesten i nord. Og det er fordi at de har dette med at de henter sin mat og næring på havoverflaten. Og veldig mange av disse tingene, plast som ligger og flyter, ligner på måten kanskje som de spiser. De spiser jo blekksprut, vingesnegl, de spiser også børstemark, fisk og krepsdyr.
Og vi ser at de plukker da opp disse plastbitene som kanskje ligner på det. Og så er det sånn at dette kommer da inn i magen. Og hos albatrossen i sør så er det jo et klassisk eksempel fra Hawaii-området, hvor man ser veldig mange albatrosser som har fått overført denne plasten fra foreldrene sine som har vært ute og fiska, og de er fulle av plast i magene sine. I nord så er det jo sånn at havhesten er veldig berørt. I Nordsjøen og i Engelske kanal så har vi de høyeste mengdene av plast. Der er det ca. 60-80% av fuglene som har plast i magen. Det ble gjort en undersøkelse i 1989, hvor vi så på plast. Eller det vi undersøkte den gangen, det var å se hva spiser havhesten. Og vi gjorde da en innsamling av 40 havhester. Og når man analyserte magene til disse havhestene, så vi det at det var 4 av 40 havhester som hadde plast i magen. Og mitt spørsmål var da i 2013, er det slik at mengden av plast har økt i disse magene til havhestene? Og når vi da undersøkte det, så gjorde vi da innsamling av 40 havhester igjen. Og nå var det slik at når vi så på hva vi fant fra disse 40 fuglene, så var det 4 av 40 som ikke hadde plast i magen. Så bildet var helt snudd av det vi hadde sett den gang. Det betyr at det var 10% av fuglene som da ikke hadde plast i magen. Plast brytes ned til mikroplast. Og som du kjenner til, så er det jo veldig ulik tid på når den skjer, at den brytes ned til mikroplast. Vi vet jo at sånn som nøter og garn, de bruker lang tid til å brytes ned. En plastpose kan bruke 20-30 år. En plastflaske kan være opptil 400 år, og garn og nøter kanskje opptil 600 år. Men det brytes ned til mikroplast. Og mikroplast er plastbiter som er mindre enn 5 millimeter. Mikroplast er da små ting som du nesten ikke ser. Du kan komme til en plass, og så tror du det at her er det kanskje ikke. Men hvis du begynner å se nøye etter, så vil du se det kanskje i vannmassene. Du vil se det i sedimentene. Det går da inn i sedimentene, alt avhengig av hvor du er henne, og hvordan stranda er hvor den plasten ligger. Så mikroplast er blitt et større og større problem. Mikroplast brukes også i produksjon av en rekke produkter. Og det er noe som heter microbeads, som man ser brukes i kosmetikkindustrien. Det brukes da i produksjon av tannpasta, for at du skal pusse tennene dine bedre med å bruke det. I kosmetikk, for å fjerne kanskje kosmetikk du har i ansiktet, så har de plastbiter i det for å få det på en måte av. Og du har også mikroplast som brukes da i klesvasken, altså i vaskepulveret. Og konsekvensen av dette med å ha mikroplaster i disse produktene og sånn, og konsekvensen for det marine miljøet, det kjenner vi ikke helt. Men det går da ut dette også, og er med på å påvirke det marine livet. Det er helt klart at plast inneholder stoffer som er helseskadelige, både for mennesker og dyr. Det kan påvirke hormoner som du er avhengig av hver dag, som kan være tyroidhormoner, som er hormoner som er viktige for vekst og utvikling hos unger. Og vi ser at noen av disse stoffene også etterligner reproduksjonshormonene. Og det er mer bekymringsfullt ved det at det kan da påvirke reproduksjon, og at man har vanskelighet for å få barn, og barn som overlever. Nettopp nå så har det vært undersøkelse av øl i Tyskland. Og det de har sett etter, det er da såkalte sånne plastfibrer, så små plastbiter som da var i det vannet som var brukt i produksjon av ølet. Og der fant man jo plast i alle de typer øl som ble undersøkt, i mer eller mindre grad. Og det viser jo det også, at det kan komme da ut i det drikkevannet vi har. Og bare tenk på det, når du vasker en fleecegenser, så frigjøres det mellom 1500 til 2000 små plastfibrer som da går av. Og da er det bare et spørsmål om hvor gode er våre renseanlegg til å fange opp dette, og hvordan blir det fjerna da ifra det vannet som vi eventuelt drikker. Så det er mange aspekter, ikke bare til det marine miljøet, som er knytta til dette med plast og opptak av plast. Jeg tror det at vi vil se i årene som kommer en større fokus på dette, hvordan dette kan påvirke da
blant annet fisken som vi spiser, hvordan det kan påvirke ulike mattyper som spises, som er kanskje fra det marine miljøet, men også fra det som inngår i matproduksjon og sånne ting. Så plast har en rekke stoffer som vi må se på nærmere i årene som kommer. Vi hadde i fjor noe som heter grunnlovsseilasen, hvor man gikk langs kysten og tok med budskap fra nord til ned til Eidsvoll. Og et av de største tingene som engasjerte ungdommer langs kysten, det var dette med plast og plastforurensning i havet. Og dette er en ting som jeg tror vi brukte havvesten som et eksempel på å vise en art som er påvirket av det. Og vi så at det skapet veldig engasjement. Når vi visste innholdet av en mage til en havhest og plastmengden som var i den, og sammenstilte det med hvor mye plast vi måtte ha i vår mage, så forsto man veldig raskt at dette er ikke bra, og at dette har konsekvenser for dyrene og også for oss mennesker hvis vi hadde fått tilsvarende mengde med plast i magen. Jeg tror det ligger på mange plan. En ting er hva du gjør hjemme. Hva du gjør der, og at du resyklerer og er bedre til å ta vare med. Men også det å være bevisst som kjøper når du er ute og handler. Prøv å ha med deg et nett som er av tøy, og ikke kjøpe disse plastnettene. Vi vet jo at vi bruker det mye og sånn, men prøv også å redusere plasten som du bruker da. En rekke produkter i dag, også matvarer, er omgitt av plast og sånne ting, men prøv å oppmuntre til at man ikke skal bruke så mye plast. Så er det også da når vi er ute og ser plast ligge, det å plukke det opp, ta det med, sånn at ikke det ligger og flyter opp. For at det er en sånn sixpack som kanskje, som du binder sammen med en ølboks og som ligger da på gata, den kan blåse, komme på sjøen, og dyr kan gå seg inn i dette og skape problemer for disse dyrene. Vi ser jo en økende mengde av både fugl og pattedyr som skades som et resultat av plasten. Det sies at det er ca. 100 000 pattedyr per år som dør av plastforurensning. Og ca. 1 million sjøfugl. Og det er store mengder. Og et utall antall skilpadder og andre ting som går i det. Så her er det viktig på en måte på alle plan å være med og bidra til å redusere plastforurensninger i naturmiljøet. Det er enda en lang vei å gå, men det arbeidet vi gjør i Norge på dette er viktig, men det er også viktig å få til disse internasjonale avtalene for å redusere problemet.